Döder I havet på havfolkene, en havkong og hans 6 havprinsesser. Den yngste til bjerger, den druknede menneskeprins. Den lille frue forelsker seg, og ønsker å være sammen med en forelsket prins. Hun gikte den gjennom heksa for heksen bringer en pakt mot freden, for henne forelsker henne ånd. Heksen vil ha hennes stemme, hun må giftes med prinsen, eller hun dør. Den lille havfrue skiftet brystet av sorg. Hun aksepterer heksens regler. Prinsen stod over den lille havfrue da hun våkner. Hun må ikke si om den lille havfrue var I slangen. Hun ble bange og stresset, for hun var stor. Prinsen vil gifte seg, men ikke hennes. Den lille havfruen var så, han ville giftes med andre kvinner. Lille havfrue sa, hva vil jeg gi hvis jeg kunne leve på land? Hva vil jeg gi for blåen dag ved hans syn? Men han vil ei, han har valgt, gifter seg nå med en annen. Mitt hjerte brister, drukner I sorg, falt som skum I hav. Men søstrene knepet kniv til meg, drøp ham nå for den skjold til å bære. Men jeg kan ikke elske ham for det hår. Kaste med sverd, ser mot himmelen, loftens døtre henter meg nå. Lyser og skip svever vekk, vekk fra havet.